Jeg ønsker velkommen til møtet i det jeg kunne gjort innfordring med saksdokumentet utsendt til medlemmene, og saklista offentliggjort. Jeg minner om de opplysninger vedrørende møtegjennomføringen som følger av innfordringen, herunder at mikrofon- og videofunksjon står avslått av all chatfunksjon påskrudd, samt at det over ro i lokale møtedeltagere befinner seg i. Vi har så håpet at flest mulig har begynt på seg av anledningen til å sende formannskapssekretær eventuelle endrings- eller tilleggsforslag i forkant av møtet, da det vil lett møte gjennomføringen. Av praktiske årsaker så begynner jeg med å foreslå å gjennomgå forretningsorden. Den har vi etter hvert blitt ganske kjent med. Herunder da bruken av chatfunksjonen til utelukkende å be om ordet, presentere forslag og opptrer, og hvordan man også da ber om henholdsvis innlegg og replikk eller svareplikk eller til dagsorden, og skrive det i chatten. Om vi skal votere, så tar vi voteringsorden i hvert enkelt tilfelle. Det vil heller ikke bli ført taletid for det hele møtet. Er det merknader til forretningsorden? Det er det ikke, og den anses da godkjent. Vi begynner så med å notere deltakelse, forfall og innfalling av vararepresentanter. Her ber jeg hver og en som blir lest opp med navn og møtedeltakernummer om å bekrefte sin deltakelse. Ved å skru på video og mikrofon, uttrykke tilstedeværelse, for så skru av video og mikrofon igjen. På denne måten så får vi også bekreftet at han har fungerende video og mikrofon, og vi må få retten nå tidsbruk til denne starten av møtet. Vi begynner da med undertegnede Ivar Vignes, møtedeltaker nummer 1, deretter nummer 2, Ole Herland Sundvik. Ja, til stede. Deretter har vi nummer 3, Eli Arnstad. Ja, til stede. Nummer 4, Nelly Lian. Til stede. Nummer 5, Gunnar Uglen. Ja, jeg er her. Nummer 6, Anette Jensen. Til stede. Nummer 7, Renate Bjørsol. Til stede. Nummer 8, Jan Unge Kaspersen. Til stede. Nummer 9, Anne Løkerø. Jeg er til stede. Nummer 10, Håkon Einarsve. Til stede. Litt dårlig videoforbindelse på deg, Håkon, så det kan du prøve å undersøke. Nummer 11, Espen Grandarsmo. Hvor skal vi høre ikke noe lyd fra deg, Espen? Hører du meg nå? Det gjør vi. Ja, da kom jeg. Det er her. Greit. Da er vi der, vet du, alle ihop. Og vi er da 11 av 11 medlemmer til stede, og da er vi tilknyttet fra administrasjonen som møter kommunedirektør Tor Jakob Retan med stav. Ja, til stede. Og som sekretær har vi med oss Mette Vigdal. Til stede. Vi har også tilgang på ekstra IT-ressurser. Jeg viser denne sammenhengen til telefonnummeret man skal ringe om man opplever tekniske problemer under møtegjennomføringen og som følger til innparingen. Er det noen merknader til innparing, forfall og innparing av representanter? Det er det ikke, men at det da lovlig sett. Er det noen merknader til saklista? Det er det ikke, og den er da godkjent. Notokollen vil bli gjennomgått ved slutten på møtet. Vi går da til behandling av saklista, og der har vi til behandling sak 67, som da er midlertidig forskrift om smittevern i Stjørdal kommune. Kommunedirektørens forslag til vedtak framgår av saken, og det som følger. Formannskapet vedtar midlertidig forskrift om smitteverntiltak i Stjørdal kommune, med virkning fra 1.6.2021 klokka 13.00. Til og med 10.6.2021. Formannskapets myndighet er Stjørdal kommunes delegeringsreglement, punkt 1.2. Og før jeg åpner opp for ordskiftet, så ønsker jeg også å gi ordet til kommunedirektøren for en liten orientering om dagens status. Det er jo ikke så lenge siden vi hadde forrige møte, og hvor en tilsvarende orientering var fint, da jeg føler nok til å begynne med det nå. Tor Jakob Retan, vær så god. Ja, ordfører, takk. Jeg skal slippe til kommuneoverlegget, Leif Edvard Vaan. Jeg skal bare si først at smittesporingsteamet har virkelig fått prøvd seg de siste dagene, og det kommer jo klarere og klarere frem for oss at det å prioritere kapasitet til smittesporing, det er god samfunnsøkonomi, for å si det sånn. Det å holde smitten ned, og vi har ordnet sånn at vi er godt bemannet, og vi kan bemanne opp etter situasjonen, også utover sommeren. Smittesporingen blir til et eget fag. Det er komplekst, og det må også styres operativt godt. For jo mer komplekst og jo flere
gruppering av smitte man har, jo vanskeligere er det også å lede det. Så jeg vil bare se det til formannskapet at, at vi og jeg er veldig imponert over den jobben som er gjort fra smittesporingsteamet i helga og de siste dagene. For vi hadde en situasjon hvor vi hadde kontroll, men vi balanserte på en knivsegg. Og nettopp gjennom at også Stjørdals befolkning har gjort sine grep og hørt etter tiltak og det som vi har anmodet om, så, og sammen med god smittesporing så er vi der vi er i dag, og at kommunedirektøren derfor kan legge fram en mer videreføring av tidligere forskrift. Og så slipper jeg til Leif Edvard som tar litt om situasjonen akkurat nå. Vær så god, Leif Edvard. Takk for det. Situasjonen er jo, sånn som jeg ser det nå, under kontroll. Det vil si at når det slutter å komme inn stadig nye tilfeller når vi tester, så er det et tegn på at vi har ringet rundt nok. Fortsatt er det familier som sitter i karantene, faktisk nesten 500 stjørdalinger som sitter i karantene nå, og ca. 400 i ventekarantene rundt dem igjen også. Vi er ikke ferdige med dette utbruddet, men vi har nådd en foreløpig topp som vi nå er i ferd med å se at det her har vi kontroll på, så det skal få lov til å brenne ut i fred og ro, og det kan ta ca. En uke. Vi kommer til å få mange hundre nye prøvesvar de nærmeste dagene. Nå er det jo, står det for tur for en god del unger og familier for å teste seg ut av karantenen sin. Det vil si at det er veldig mange av dem som tester seg i dag, som har vært testet også for noen dager siden. Som har da testet negativt, og skal nå teste og se om de fortsatt er negativ. Vi forventer at noen av dem kommer til å teste positivt, vi vet ikke hvem. Men antallet og omfanget av det har vi kontroll på. Så det vi følger opp nå er det restene av det utbruddet vi har hatt. Vi har fortsatt ikke kjent kilde på det utbruddet. Vi kjenner til to innløp til det, men vi vet ikke hvordan det har kommet til Stjørdal. Det er sammenholdt med situasjonen som ble skrevet i Trondheim, at der er det villsmitte. Altså det er stadig vekk en større og større sjanse for å bli smittet hvor som helst i byen. Det vil si at den typen smitte er usynlig og ubevisst, og dermed så vet vi heller ikke hvem som har med seg smitte mellom byer eller mellom kommunene. Så det er klart at denne situasjonen det nå er skjør, den er veldig påvirkbar av Trondheim kommune sine varsko om at de ikke helt har kontroll på situasjonen. Og vi er nødt til å forholde oss rolig i båten til at det får fotfest igjen i Trondheim og kontrollen blir gjenvunnet. Hvor lang tid det tar, vi vet ikke vi. Vi har jo ukentlige møter med Trondheim for å følge med og for å eventuelt bidra med støtte. Vi har også blitt spurt om å tilby testing på vegne av Trondheim kommune, men da sto vi midt oppe i en økende bølge selv, så vi klarte ikke å ta unna da, men vi har en stående avtale med Trondheim om å bidra med kapasitet i den grad de ser behov for det på kort varsel. Men vi har, som sagt, i Stjørdal sånn sett, isolert sett, så har vi kontroll, men situasjonen er ustabil på grunn av smitten som foregår rundt oss i Trøndelag, spesielt Trondheim. Ja, takk. Da åpner vi ordet fritt om det er noen som har noen spørsmål til orienteringen eller meningsytringer til disse ordene. Da er det Anja Elisabeth Ristad, SV. Vær så god. Takk, ordfører. Ja, veldig fornøyd med arbeidet som gjøres i kommunen her. Det føles ganske trygt, selv om man for meg er i en litt sånn utsatt jobb. Men jeg har lyst til å ta opp en ting, og det er litt kommunikasjon til befolkningen. Fordi at nå er det jo lite uker siden vi fikk påbud om munnbind på butikker og sånne ting. Og hver gang jeg er på butikken så er det ganske stor prosentandel som har manglet munnbind. Også ansatte faktisk enkelte tider. Sånn at, og jeg snakket med en venninne i går, og hun hadde ikke fått med seg at det var munnbindpåbud for eksempel. Så når det er, for at det er så mye frem og tilbake, så er det kanskje lurt å vurdere SMS, for det er ikke alle som har blad eller går inn på kommunens sider eller ser på pressekonferansene.
I tillegg da, så det liksom forvirring rundt en del av tingene. Jeg skulle opp på, med busstur I går med elevene mine, og gikk da ut ifra at det var munnbindpåbud, så jeg gikk og hentet munnbind. Og da sa rektoren, nei, det ikke, men jeg tok det med lær, og bussjåføren sa, nei, du skal ikke bruke munnbind, vi skal bare sprit. Og det var jo feil, visste seg. Jeg fikk veste når vi kom hjem fra turen. Sånn at det vi mangler bitte litt grann I kommunikasjon da. Så vi må vurdere det litt for oss når vi gjør inngrepen inntak, eller vedtak, så det liksom ja, litt greit at alle får veste det på en måte. SMS for eksempel burde kanskje vært vurdert. Takk. Ja, takk. Det absolutt innspillet vi bør ta med oss dere der. Kommunikasjonen føler vi har løpet veldig godt med tillar, men det som sagt av avgjørende betydning at vi når ut til så mange som overhovedet mulig. Kommunerektøren. Ja, ordfører, takk. Ja, representant Ristad setter jo fingeren på noe som I utfordring, at det å få budskapene helt ut, det alltid en utfordring, og det et godt tips det med kanskje vi skal bli flinkere til å bruke SMS. Når det gjelder akkurat grensene for når man skal bruke munnbind eller ikke, så klart, her går det an å gå seg bort, men det overlater til en Leif Edvard å si litt om. Det kan være greit, Leif, å ta litt om hvordan munnbindpåbudet skal fungere. Det munnbind jo et tiltak som skal hindre at folk puster virus på hverandre i utgangspunktet. I tillegg så har det en effekt med at når vi blir tvunget på med munnbind, så vi også samtidig påminnet om at vi har en situasjon som vi ikke helt kontrollerer uten ekstra tiltak. Og det påminner oss om at vi har et kollektivt ansvar for å passe på hverandre. For det du gjør med ditt munnbind at du beskytter dem rundt deg. Og de rundt deg skal ha på sitt munnbind for at de skal beskytte deg. Denne tankegangen jo for så vidt relativt mange ganger repetert I forskjellige medier. Og jeg tenker at å nå fram med budskap om hvorfor kan være litt krevende. Samtidig som budskapet om hva som egentlig reglene kanskje enda vanskeligere. Og der har vi jo både språkutfordringer og vi har utfordringer på hvilke grupper av befolkningen som følger med hvilket medium. Så det klart at det et kjempeutfordring å komme fram med det riktige budskapet til alle sammen. Så her vi nødt til å bruke både jungeltelegraf og sosiale medier og denne her konvensjonelle medier og likens andre muligheter. Så SMS absolutt en mulighet. Nå vet jeg også at det veldig mange telefoner som ikke tar imot SMS-er. Som på en måte blokkert for det, og det klart at sånne ting må vi også tenke på at vi når aldri helt ut med det ordinære rutinene. Men at vi har et at munnbindpåbud for eksempel påbudt, vi har jo på en måte en, du ikke nødt til å bruke det der du vet at du ikke treffer noen som helst, men innendørs I et offentlig tilgjengelig område så det stort sett aldri trygg måte å komme inn på folk. Derfor så mener jeg at det helt rimelig å forvente at alle inn på et kjøpsenter eller butikk bruker munnbind, også ansatte. Ansatte kan beskjerme seg mot kunder på annet vis, men vi sier går det an å unngå munnbind I en sånn sammenheng. Takk. Ja, takk. Det flere som ønsker ordet. Da Nelly Lian, Fremskrittspartiet. Vær så god. Takk, ordfører. Jeg har bare et par ting som jeg gjerne vil ha litt svar på fra kommunedirektøren. Og så vil jeg samtidig berømme smittesporingsteamet som gjør en kjempejobb. Og likedan dem som tester, for det ikke noe tvil om at vi trenger de hendene der som gjør det de gjør, helt klart. Så vet jeg jo det. Jeg jobber jo I utgangspunktet I Trondheim. Og det har gått ut anbefaling om at vi ikke skal krysse kommunegrensene, samtidig som Trondheim kommune da bortimot pålegg sine innbyggere å ha hjemmekontor der det overhovedet mulig. Har Stjørdal tenkt noe av det samme, eller tenker vi ikke I den gata der for at det rett og slett ikke behov for det? Et litt sånn kjapt spørsmål til koden. Takk. Kommunerettet. Ja, ordfører. Nei, vi har ikke samme strenge formuleringer som det Trondheim har nå, men vi har anmodet om at hjemmekontor skal brukes der hvor det praktisk mulig.
Men så har vi begrepet nødvendig æren og kanskje også strengt nødvendig arbeid. For eksempel det arbeid som vi har gjennom NAV og barnevernet. Der har vi ingen begrensninger i forhold til hjemmekontor eller å være på kontoret, men vi skjerper inn avstandene. Så vi ligger på en litt svake formulering i forhold til Trondheim, nettopp fordi at vi har en annen smittesituasjon i hele Værnesregionen og på Stjørdal. Men dog da transport, unødvendig transport over grensa til Trondheim, det ønsker vi ikke. Og i den sammenhengen så vil jo mange måtte foretrekke å velge hjemmekontor. Takk. Ja, takk. Hva synes du ikke som det er noe flere som har tegnet seg? Jeg har lyst til å bare benytte anledningen til å gjenta litt det som er oppsummeringen på pressekonferansen her. Nå det er en situasjonsbilde for oss. Det fremstår på noen tidspunkt å være preget av to ting. Det ene er at vi tror vi har klart å ringe rundt og gjeninnhente av de utbruddene som har skjedd lokalt. Ikke minst ved omfattende nok bruk av og tidlig nok bruk av karantinering som en del av smittesporingsarbeidet. Det er jeg veldig glad for. Deretter så har vi også vi preget av en svært oversiktlig situasjon som er i Trondheim akkurat nå. Og hvor vi vet at det også er mange nødvendige reser mellom Trondheim og Stjørdal, ikke minst i jobbsammenheng. Og den grunn, det danner jo bakteppet for på en måte hovedoppsummeringen av de tiltakene og anmodningene som foreslås. Og hvor det ene er å be befolkningen om å bruke munnbind, som vi også forskriftsfester nå. Det å begrense nærkontakter, særlig da den voksne del av befolkningen i perioden frem til neste torsdag. Og deretter for det andre, å unngå mest mulig kontakt inn mot Trondheim. Så vil vi bruke tid på kommunikasjon i hele tiltakene også nå i fortsettelsen. Og så er selvfølgelig håpet at vi ikke får noe tilbakeslag på smittesporingen som vi nå har, og utbruddene som vi nå har lokalt. Men ikke minst også at man lykkes med å gjenvinne kontroll i Trondheim, da kontakten er såpass stor i den felles bo- og arbeidsmarkedsregionen at vi setter i samme båt. Så vi håper virkelig at Trondheim må lykkes i sine bestrevelser nå for å få til det avgjørende betydning for oss alle. Det er ingen flere som har bedt om ordet. Da vil jeg foreslå at vi går til votering, og hvor jeg da ber om at de som eventuelt ønsker å ytre seg mot innstillingen fra kommunedirektøren, skriver mot i chatten etter at det er lagt ut. Votering starter, og votering starter nå. Det synes det ikke har vært. Voteringen er avsluttet, og forslaget til vedtak for kommunedirektøren er enstemmig vedtatt. Jeg gir da ordet til formannskapssekretæren for gjennomgang og godkjenning av protokoll. Vær så god, Mette. Ja, takk. Ekstraordinært formannskap 1. juni, politisk sak 67-21 til politisk sak 68-21. Alle faste medlemmer til stede, Tor Jakob Reitan med stab. Møtet ble ledet av Ivar Vigdenes, 11 av 11 medlemmer til stede. Gruppeledere og partier ikke representert i formannskapet fikk talerett. Kommunedirektør Tor Jakob Reitan og Leif kommuneoverlege skal stå her. Dager. Leif Edvard Murevik Vonen orienterte om status covid-19. Politisk sak 67-21. En midlertidig forskrift om smittevern i Stjørdal kommune. Kommunedirektørens forslag til vedtak. Enstemmig vedtatt. Slutt. Er det noe merknad til protokollen? Det synes det ikke å være. Den er da godkjent, og møtet er hevet. Så minner jeg da om at vi har et ordinært formannskapsmøte neste torsdag, den 10. juni. Og det er naturlig nok å forvente at korona også blir et tema på det møtet. Så med det ønsker jeg alle en fortsatt god dag, og takk for oppmøtet.